Vi lever i veldig spesielle tider, og det gjelder også Civita. Mange av våre tradisjonelle aktiviteter, som arrangerer store møter med masse mennesker, det kan vi ikke gjøre nå. Men til gjengjeld så øker vi vår digitale aktivitet. Vi kommer til å livestreame møter og debatter, og vi har akkurat lansert Civita-samtalen, som er en samtale med et interessant menneske om et aktuelt tema. Og den finner du på YouTube. I tillegg så har vi podcasten vår, Liberal Halvtime, som du også kan lytte til. Men det er også andre måter å følge oss på. Du kan tegne deg for et abonnement på vårt nyhetsbrev, det er gratis. Eller du kan følge oss i sosiale medier, Facebook, Twitter, Instagram og så videre. Du kan også lese min blogg, hvor jeg skriver ganske mye. Og den finner du på vår hjemmeside, civita.no. Og der er det også veldig, veldig mye annet av interesse for dem som er bittelitterane interessert i samfunnet.